nå skal vi binde en vårflodpuppe som egentlig en finsk arkitekt som heter Simo Lumme står bak. Jeg har modifisert den litt rand med materialene og sånt nå, fordi at vi har ikke riktig eller de samme materialene. Men sånn stort sett så kanskje dette her kan være faren til de fleste vårflodpuppene vi lager. Jeg begynner med en fortynging først, om det er så at jeg vil ha den fortynga. Klipper av. Og det gjør så vondt i meg, vet du, at det er helt grusomt, den der klikkinga på saksa. Men gjør fast med bindetråden. Og siden her bruker serafiltråden, så kan jeg gjøre det på den måten at jeg åpner opp bindetråden. Åpner opp bindetråden. Og på den krokstørrelsen her, cirka en, ja, snakker vi om en 10 cm langt lag med voks. 10-12 cm. Og så tar jeg dubbinga på den måten, litt løs polyamid-dubbing. Bare med å dyppe dubbingen ned på tråden. Og så slipper jeg opp på denne måten her. Og så surrer jeg det hele over bakkroppen. Det blir litt loddent og litt fint. Så du ser en polyamidøving av den. Den har litt sånn godt lys i seg. Så jeg passer akkurat ut. Fordi at på den siste delen her nå, så skal jeg ha mer kaninull. Og da blir det akkurat den samme prosessen som jeg gjorde i stad. Først kaninulla. En sånn liten fin dott. Men da setter jeg fast i klemma. Kniper av. Åpner bindetråden. Setter fra meg kaninulla og spinner den. Og lager da bein og følehorn og alt dette her som skal til for oss å gjøre den flua her også mest mulig levende. Avslutter med noen knuter, og så skal jeg nesten være i mål. Jeg skal bare ha en liten klatt med smeltlim på den her også. Og da skal jeg spørre om det er noen som kjenner til det der limet der, det gule limet. Da må de ringe meg med en gang, hvor jeg får tak i den. Klipper av en skalk fra det gule limet. Setter på nåla, blir også litt for stor. Klipp til en passelig mengde. Lighteren varmer opp så det smelter. Og legge på. Og på ryggen sånn. Flott Simo Lumme. Litt juks, men. Den er god den her, altså. Flott.